Ja. PSS definerer det videregående dykket under Advanced Open Water Dive-kurset som et dykk mellom 25 og 30 meter. Utover denne dybden, men fortsatt innenfor maksimumsgrensen på 40 meter, kan dykkere med solid erfaring gjøre såkalte dypdykk. Økt dybde innebærer betydelige fysiske endringer som økning i luftforbruk og fysiologiske endringer, som effekten av nitrogenarkose.